Ja, vi må ta med oss det. Vi er godt fornøyde å få med oss poeng bort mot Leipzig, så det er en god avslutning på sesongen når vi ikke har gjort det bedre i andre kampene i Europa, så jeg er greit å avslutte bort med et poeng. Hvor godt egentlig er det selv som dere gjorde opp etter kampen? Ja, det er klart at vi føler at vi leverer en mye bedre kamp enn vi har gjort i andre kampene i Europa. Det er her vi må ligge, skal vi ha sjanse til å ta bort det. Vi får tross alt poeng mot fjerdeplassen i Bundesliga, så det er ikke noe dårlig resultat dette for oss. Hva som gjør at dere presterer så bra i dag med både høyrebacken og spissen? Nei, vi alle må jobbe for hverandre i 90 minutter, og i dag har vi... Vi gir aldri opp, vi vet den siste kampen og at vi har så lyst på et godt resultat med oss herfra. Det får vi til slutt med en sen scoring der, så det er ekstra godt nå når vi skal gå inn i ferie. Og det ødelegger for dem, for nå er de ute og Celtic er videre. Ja, men det er ekstra godt når det ødelegger for dem, som du sier. Så vi er godt fornøyde med at vi får ett poeng her, og skulle gjerne selvfølgelig hatt flere poeng i løpet av Europa-kampene, men vi har ikke levert godt nok der, og så får vi ta med oss dette poenget inn til neste år. Sesongen 2018, hvordan vil du oppsummere den kort? Nei, det har vært berg- og dalbane. Vi har jo stått igjen med hevet hodet med både cupgull og seriegull. Og i tillegg avslutter vi nå med ett poeng borte mot Leipzig. Så totalt sett er det bra, men vi har lyst til å gjøre det enda bedre neste år. Nå blir det godt neste år. Det blir det. Så skal vi lade godt opp og løfte oss til neste år igjen. Hva er Even Hovland skal gjøre i ferien? Nei, nå blir det hjem igjen, og så får vi ta det derfra etter det. Det er ikke så godt planlagt enda. Tusen takk også. Takk for det. Så klarer vi å skapne sjanser.